Du, når jeg leser den statusoppdateringen din, så tenker jeg at her er det mye gøy på gang. Det er jo liksom ikke måte på hva du har opplevd og hva du skal. Men samtidig så tenker jeg at det er akkurat, det fremstår veldig skrytete. Mitt forslag er rett. Jeg liker skryting, men det finnes en grense. Jeg synes ikke du skal videre. Nei, altså hvorfor forteller du meg dette her? Er det fordi at ditt liv er så løye liksom? Hæ? Jeg har reist her, jeg har reist der, jeg har gjort det, jeg har gjort det. Jeg vet du hva? Jeg blir rett og slett kvalmen.